Det en fin dag i Ninjago, hvor ingen spesielle ting skjer i dag. Tralalala, men jeg kjeder meg litt. Wow! Hva det? Du skal ikke være her. Gå vekk. Gå vekk. Wow. Jeg skal ta deg. Det får vi nok se på. Hvem du? Jeg Anakin Skywalker, og jeg skal ta deg. Wow, det kan du bare prøve på. Ha. Jeg tok han. Ha. Ha. Wow, det var glatt i dag. Bort med deg. Bort. Bort. Wow. Pappa, stopp. Hva du da? Bort med deg. Bort med deg. Bort med deg. Wow, han tok sverdet mitt. Haha. Jeg tok han. Da vant jeg.